Hei alle sammen, og velkommen til Torshov Sport Web TV, hvor jeg i dag har fått besøk av vår egen Mats Berg. Velkommen. Hallo, Jenny. Mats, han har vært så heldig og vært på Nikes Magista-event, som gikk i Barcelona. Og Mats, du var også så heldig å få testa Magista Obra, som den så fint heter. Og hva kan du fortelle om Magista Obra, hva slags erfaringer har du med den? Det var en veldig positiv opplevelse. Det er jo revolusjonerende at det kommer en fotballsko med høy ankelparti. Det er jo ikke noe vi har sett før. Veldig positivt overrasket. God passform, god kontroll med kula, og gleder meg til å se skoene i aksjon på proffspillere. Ja, for det er jo en strikka overdel. Hva tenker du om at det er en strikka overdel kontra skinnsko eller syntetsko, som er det vi tradisjonelt sett ser på fotballsko? Var opprinnelig litt skeptisk, helt til vi fikk skoene på beina, og det var en fantastisk opplevelse. Det var god komfort, god passform. Ankelområdet gjør at den sitter veldig tight og fint. Merker ikke at den der, og det tror jeg blir en god opplevelse for dem som velger å gå til innkjøp av den skoen. Det er noen som lurer på den høye ankelsokken. Må du ha en fotballsokk under, eller hvordan skal du bli fotball på den samme gamle måten med disse skoene? Du vil fortsatt ha en fotballsokk under. Det området der er primært forbeholdt ankelområdet, så det fungerer ikke som en helt sokk eller som en ankelsokk. Så du vil nok fortsatt kjøre enten en tennissokk eller fotballsokk da du kan matche for å få en optimale følelse. Og du var jo i Barcelona, og du ikke minst så fikk du lov til å være med på La Masia, som Barcelonas treningsanlegg, og teste Magista-skoen. Hvem var du var der med, og hvordan var opplevelsen på La Masia? Vi var ganske mange. Vi var store butikker fra hele verden. Vi var kjente nettsider. Vi var diverse sponser Nike-utøvere, både fra triksemiljøet og streetfotballmiljøet. Så de fikk testene på veldig mange forskjellige og kunnskapsrike folk, og det var unisont positivt. Det var veldig bra. Og Magista, den ble jo i Barcelona, så ble jo Andres Iniesta var jo en av frontfigurene for eventet. Hvem andre vi kan forvente å se i Nikes Magista Obra-sko? I utgangspunktet så har du spillere som Sako på Liverpool, du har Götze på Bayern München, og det er de store navnene i starten. Vi vil nok se flere og flere når det nærmer seg VM, siden det her er den store satsningsskoen til mesterskap.